Hallo, så denne uka på Daily Vloggers TV så har vi vinteruka. Siden det vinter så klarer jo alt jeg å bli litt sjuk. Så akkurat denne helgen her så har jeg ikke følt meg sånn helt i tipptopp stand. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det lett i dag og spille et vinterspill. Jeg har da funnet et spill, hva var det hette nå igjen da? Snowdrift. Jeg skal spille Snowdrift. Ok. Snowdrift, a free hot game. Og miniklipp, jeg husker vi alltid spilte spill derfra. Kanskje jeg har spilt det før? Dramatic. Takk, hva? Level 1. Åh, er det sånn vanskelig å spille? Jeg bare kommer til å bli irritert da. Oi. Jeg skjønner ikke helt det ser. Jeg mener jo ikke å ta de pingvinene, eller hva? Nå! Yay! Nei, her. Hæ? What? Fæler. Kom deg opp da. Dust. Jeg må bare si med en gang at jeg har veldig lett for å gi opp spill. Stopp, stopp, stopp. Hva sier du da? Where am I going? In there, kanskje? Yay! Isen smelter! Dette går ikke her! Hva står det da? Ups. Fuck it! Kom igjen! Men hvordan er det mulig å skli opp av bakken? I'm just wondering. Mai! Kom igjen, kom igjen. I'm good, I'm good. Well.
lese hva som står. Spikes. Taper jeg en gang på en bane, så er det liksom, da vil jeg bare gi opp egentlig. Take him. Fara altså. Shit. Ta. I det. Det mulig? En gang til. Dette synes jeg. Really? Denne gangen skal du ikke dette nå, Nina. Ikke dette, ikke dette. Seriously? Jeg løp. Jeg hater spill. Hvorfor må spill være så vanskelig? Før jeg går i førregår, så må jeg bare nevne at over på min hovedkanal så har jeg nå lagt en video om ting jeg gjorde i 2013, og jeg har brukt sånn 6 timer på å redigere den, så hvis folk kunne vært så greie og gått over og sett den videoen, så hadde jeg blitt skikkelig glad. Det kommer til å ligge en link i infoboksen. Så snakkes vi neste tirsdag. Ha det bra!